Hei, og velkommen til en test på Battlefield 1. Dette kommer ikke til å bli en fast serie, det kommer ikke til å bli det, men der kommer det kanskje til å laste opp litt Battlefield 1, hvis jeg føler at det er greit. Det kommer ikke til å være en sånn at man ser liksom direkte gameplay. Jeg kommer til å klippe opp videoen litt grann, sånn at man får med det, så det er spennende. Så la oss egentlig bare å starte å spille. Jeg velger jo sniper fordi jeg er glad i sniperen generelt. Jeg har funnet ut at 150 meter er en ting man begynner å bruke, og jeg går så klart feil vei. Vi skal defende dette punktet her, som er greit. A og B, eller Alpha og Bravo, sånn jeg kaller det. Det er en tank som dere prøver å skyte med. En sniper allerede der. Jeg tok han. Det er bra. Og kan nå at jeg har en veldig flaks på starten her, fordi jeg er egentlig veldig, veldig dårlig når det kommer til å spille med mus og tastatur. Skal vi se om vi klarer å ta han der. Det gjør vi ikke. Hvor er han? Han er allerede der. Ok. Spørsmålet er, skal jeg løpe på den siden her? Der var den til... Da bommet jeg så klart veldig. Og igjen er han... Ok, jeg slo han egentlig først. Men jeg skjønner ikke helt hvordan jeg døde der. Men det er greit. Det er en tanks der, den vil ikke jeg nå tulle med. Er det noen folk her da? Oi, det er en sniper et eller annet sted her. Hvor er han? Der er han. Nei, takt ikke det. Han er et eller annet bak de... Der. Kom igjen. Kom frem. Dette her er farlig for meg. Der. Tok jeg han i hvert fall, men det var en bak meg. Der er tanksen. Der er en eller annen sniper som skyter på meg da. Vet ikke hvor han er en. Der er han. Ok. Han kommer enten på høyre eller venstre side der. The enemies are being halted by our artillery barrage. Ah. Kom igjen. Bare ikke den se meg, den der. Der har vi en til. Ah, så bomma vi. Ah, der. Ah, jeg så den der. Han så meg, han tok headshot på meg. Ah, det er noen som vet at han er der. 150 er kjekk, der har vi den. Ok, han døde. Jeg vil si at det er en rann... Der er han, ja. Skal vi se om jeg klarer å få huet hans. Hvis han klarer å dykke opp der. Nei. Vi tar og sikter på den bilen der. Oi. Oi, oi, oi. Veldig dårlig skudd. Han der er kjappe, men når det kommer til skyting, det er litt rart. Sånn. Ja! Jeg skjønner ikke, så dette våpenet her skal egentlig være et våpen som du skal kunne skyte kjappere på. Men jeg føler ikke at den her var så mye kjappere, så ta den der da. Så får vi jo satse på at den er litt kjappere. Og nå er vi inne i denne tanks da. Jeg hopper bare ut der. 150 sånn. Eller, det er 150, ja. Det er egentlig spørsmålet om jeg faktisk klarer å ta folk her da. For hittil, så er det ikke noen folk her. Døde han? Ja, han døde. Ok. Nå er det liv og død her. Åh, der tok han meg, ja. Jeg så ikke han der. Åja, det er en over meg. Han så ikke jeg. Jeg trodde det var han der som var rett foran meg, men det er greit. Hvis jeg da ligger
Nei, tydeligvis ikke. Det er en rett over meg. Nei, jeg skal ikke ha den der. Jeg skal ikke ha den! Jeg skal nemlig... Ok. Litt usikker hvor han gikk enn han ene der. Ok. Oi, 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 dårlig skudd. Panikkskudd. Panikk. Oi, der var en tanks, og der var også en sniper. La oss fighter igjen. Hvor er det der? Har vi en der? Og... Der, jeg klarer ikke å treffe han. Hvis jeg selger meg sånn typ her. Oi, der var det en som prøvde å skyte meg igjen. Oi, oi. Traff han. Bommen på han. Traff han der, ja. Nice gutt, Kasper. Her er en til der. Oi. Hvor kom det skuddet fra? Der, ja. Må du roe deg ned, han der som står her, så dør du. Der, ja. Der var det en til der borte. Skal vi sjekke om vi klarer å... Sikte på de to. Nei, det bommer vi. Oi, han traff meg. Oi, han traff meg igjen. De er sånn som meg. De holder seg i bakgrunnen for å snipe, føles det som. Men... Var det en der? Der var han der også. Der var han. Spørsmålet der, da. Sånn. Jeg er ferdig for i dag med denne runden her. Jeg håper dere likte denne episoden her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg sier, og kommenter nede i kommentarfeltet hvordan du vil jeg skal klippe det, og hva dere vil se, og ja, og sånne ting. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra så lenge. Bye, bye.